på åpne store veier. Ja. De skynder på meg. Jeg må bare ha noe godt å skudde her. Det har du jo faktisk gjort før. Så kan vi lage våre egne. Vi lager en ting på alternative lyngetest da. Det gjør vi å se på
Thank you.
Du skjønner hva jeg mener, og det er derfor så fokusert for å være glad og lykkelig du selv. Og når du skal...